Hallais! Vi skal spille Labyrinthine skal vi spille. Labyrinthine. Ja. Vi vet så å si ingenting om det her, bortsett fra at jeg og du skal inn sammen i en labyrint, ja, og komme oss ut igjen i livet. Oi, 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 se inn i det her mørket her, den mørke gangen. Jeg er redd, Victor. Det går bra, Chris. Oi! Det går bra. Vi skal klare det. Jeg er litt redd for ditt fjes. Nei, ikke for ditt fjes. Du ser kjempecreepy ut. Se på han der. Johnny Honks presents The Happysburg Hedge Maze. Det er en veldig sånn glad og fin labyrint. Jeg føler at de prøver å vise at denne labyrinten er ikke noe farlig. Det er bare kos. La oss starte på å gå inn i denne labyrinten da. Kom, bli med her. Bli med meg da. Ok da. Skal vi snike oss inn i labyrinten og gjemme oss for de andre? Ok, nå ser vi jo ingenting her. Nei, det er kål vårt her. Det er nå det begynner å bli creepy her. Vet du hva? En av mine favorittting i verden er labyrinter. Jeg synes det er så kult. Så teit. Hva var det du sa? Det var bare lite. En lite søtspøkelse. Jeg synes jo det virker veldig skummelt å være støkk inn i en labyrint. Ja, jo, det er jo litt sånn som vi er nå da. Det er jo litt creepy det her. Ja, men vi er ikke støkk ennå. Vi husker jo veien. Det har jeg bare gått en vei. Det her er jo den onde gåsa! Som er tilbake med å lage en skrekklabyrint. Å nei. Peace was never an option. Plutselig så ser du bare han løper forbi labyrinten sånn. Med en kniv i munnen. Åh, det var faktisk noen som gikk forbi. Åh nei, dette liker jeg ikke. Hva var det for noe? Det ser ut som en alien. Det gjorde det faktisk. Æsj. Han sprang i det her. Skal vi snu? Keep it up! Han vil at vi skal følge etter han. Nei! Hjelp meg! Nei! Hjelp meg! Jeg tullet. Nei! Hva var det som... Åh, det var lampa over oss. Ja. Er du bak meg nå, eller? Ja, jeg kommer... Du bare gjemmer deg bak meg. Ja, i tilfelle noen kommer, så dytter jeg deg foran meg. Du er... Where is the friendship? Where is the love? Hvilken vei skal du gå? Rett frem. Eller den? Ja, bare... Der, ok. Rett frem. Hallo? Hallo? Vi følger lysene, det er bra. Ja. Du vet hva lys betyr? Varme. Mykje lys og mykje varme. Det verste er at han laget noen lyd en gang. Nei, han bare... Åh, det minner meg om... Åh... Ta en pause her, Sam. Og så står det noe på lappen her. Her står det... Jeg beskytter deg med spise. Til den som springer rundt i mørket. Det er creepy. Kan du slutte å gjøre det? Takk. Ja. Enig. Her er forresten bare en demo, folkens. Ja, så hvis dere synes dette er spennende, så vil jeg at vi skal spille det når det kommer ut. Så må jeg trykke tommel opp på denne videoen. Det må dere faktisk, ellers så gidder ikke vi å spille noe mer. Nei. Uansett hvor skremt vi er. Åh, jeg får så vondt i ribba ennå. Her er det musikk og sånn. Oi. Her er musikk. Her, og så er det, hva er det for noe? Drop glow sticks to help you find the way. Åh, så kan vi legge ned. Æsj, hva er det her? Ikke gå inn der. Chris, det er en ekkel... Æsj! Det er en gruve? Ja! Jeg legger igjen en glow stick. Ja, jeg gjør det. Skal vi inn i gruva, Chris? Nei! Åh! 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 Hva var det for en lyd? Nei, det var bare tre. Jeg vet ikke, det var en kjempecreepy lyd. Æsj! De er... Æsj! Åh, jeg fikk frysninger, Chris. Jeg fikk jo skikkelig frysninger. Det var en ekkel lyd, det likte jeg ikke. Her er jo... Er det gravkammer? Det er jo et sacrificial place! Du må offre deg hit! Nei! Du må offre deg! Nei! Er du satanist, eller? Vi må ta litt av blodet ditt og legge det her. Der. Du får ikke blodet mitt. Der. Det er en krypteks her! Hæ? Oi, nå begynner ting å bli litt dypt her, Chris. Aha, the word on the statues, deeper in the maze, it's... et eller annet? Had to shift some stone plates further in to get this thing working. Og rett på siden så står det E og S. Så første bokstaven er E og siste bokstaven er S. Og her kan du vel kanskje... Så det står jo her at ordet er på en statue lenger inn i labyrinten. Ja. Så må vi lenger inn da. Ja, følg meg. Men hva... Nei! Kom da! Det er greit, jeg kommer. Eller skal vi splitte oss opp? Nei, jeg vil ikke. Nei, jeg vil ikke. Ah! Hva var det for noe? Så du det? Nei, jeg så det ikke! Jeg hørte du skrek og en ekkel lyd. Det var det. Hva var det for? Han sprang, den samme rare creature sprang forbi der. Ok, jeg går inn her. Ja. Åh, nei! Åh, jeg har skikkelig frysning. Nei, der kom han! Åh, det var han! Åh, nå er det noen som visker meg her! Her er masse greier. Det er et lite hus! Et lite hus! Her kan vi bo, Victor. Vi venter til morgen. Somebody's having a bad day down here. A reminder to self, give them some space. Ok, så vi må ikke komme for nært da, kanskje. Alienen? Eller morderen? Kanskje. Her er det også en lapp. La meg lese. Jeg fant en slags mekanisme bak her. Jeg klarte å få alt til å gløde. Jeg lurer på om det kontrollerer noe. Var ikke det som kontrollerte den der rare greia som vi må finne passordet til? Enda en lapp! Hvem er det som tror å skrive alle disse? Noe var det noe som la... Jeg hørte det. Æsj! Han er her! Han er her! Hva står det på lappen? Tjukt av statuer bak her. Noen av dem har fortsatt noen bokstaver igjen. Ok. Nei, går vi ikke i sirkel nå? Nei. Gjør vi det? Hvorfor er jeg her nå? Jeg skjønner ingenting. Nå går vi jo i sirkel! Ja, det gjør vi akkurat nå. Her! Equi. I need to remember. Jeg tar bilder av det med telefonen min. Du er så høyteknologisk. Ja. EQI. EQI. Ja, for hele greia begynte med E, og så så du ut som en ku. Hvor ble du av? Jeg mistet det. Hæ? Hvor er du? Hvor er du? Hvor gikk det? Jeg stod jo og... Hæ? Hvor er du? Chris! Hvor er du da? Hvor er du? Jeg vet ikke hvilken vei du gikk. Å, her er det masse glowstick som jeg har lagt ut. Ja, jeg ser glowsticks. Ok, bra. Da går vi samme vei. Er det du som går? Ja, det er det med. Hvorfor du må ikke gå fra meg? Nei, men jeg trodde at du ble der! Aldri gjør det igjen, min venn. Oi! Hva står det der? 13? Nei. Det ser ut som et hjerte. Hjerte? Ja, det gjør det. Hvis du står på den, så aktiveres den. Skal vi prøve å få alle til å lyse? Er det greia? Man må gå riktig vei da, i så fall. Man må gå på riktig ting. Sånn! Der! Og sånn inn i midten! Ja! Fytte! Men jeg tror dette her da aktivert den der greia bort på der. Ja! Den der snurretingen. Ja. Nå er den her aktivert, ikke det? Skal vi prøve å skrive... Der. Hæ? Ek. Ja. Ek. U. Ja, hva er U? Ja, det er equipment. Equipment eller equipments? Jeg tror ikke det er langt nok til at du kan stave equipment. Ja, men da er ikke det, fordi det er S på slutten her. Ja, er det? Eller FS. Her er EQ, det er de to riktige starten. Og så skal vi ha en S på slutten her. Har du satt på S på slutten? Vet du hva, jeg går inn og leter etter flere. Så hvis du bare skriver og tester deg fram, så prøver jeg å finne flere bokstaver, ok? Greit. Jeg prøver. Men pass deg da. For hva? For han... morderalien. Morderalien? Ja! Ok, nå ble jeg litt redd igjen, tenkte jeg. Hæ? Hva er det du gjør? Hva var det? Hold deg her! Hæ? Løp tilbake! Hva er det å puste meg? Å herregud, jeg har så frysninger, du aner ikke. Følg. Nei, bare stå. Stirr på han. Ikke beveg deg! Ja, du må følge rådene fra lappen. Stå stille. Han er her! Stå stille. Jeg kommer og redder deg. Chris! Jeg må springe. Han tar meg. Hvor er du? Jeg finner deg. Nei. Hva skjedde? Han er her i leiligheten igjen. Hvor gikk du? Nei! Han kommer meg! Stå stille! Han kommer ikke til å ta meg! Stå stille! Han er kjempestygg! Nei! Han vil ikke nekte! immer noch. À deux, sérieux, là. Hvor är du? Här vaktar huset. Hvor är du? Jag är inne i labyrinten. Ikke la meg ta deg. Det der er det verste jeg har opplevd i mitt liv. Åh, den labyrinten. Han er her igjen! Slutt. Nei, men han har funnet nye bokstaver. Han tar det alltid når du er alene. Jeg får nye bokstaver. Gjorde du? Ja. Men hvor er du? Xess. Nei! Nei! Hæ? Jeg hører han igjen. Hva? Jeg fant ny! Ino! Aaaah! Han er her igjen! Nei! Du, jeg fant en ny. Jeg kan ikke røre på meg, for da han kom og tok meg. Du, jeg fant... Ikke rør deg. Kus! Han kommer mot deg! Åh, fyse. Hei, med! Jeg tok bildet fort. Hva var det? Ino. Åh! Ser du det? Han visker! Hæ? Han visker! Jeg har hørt noe. Og da er jeg din her rett. Hold fast deg! Åh, det er ikke noe gøy da vi har mistet hverandre i labyrinten. Åh, la snøren opp! Åh, jeg tok deg. Jeg tror han spiser deg. Hva var det mitt da? Ini? Ino. I-N-O. Funker det? Funker det? Hører du det? Det åpnet seg, den porten der åpnet seg. Åh, nice! Nå må du komme! Ja. Når jeg skrev inn det riktige her, som var Equinoxes. Åh, skal vi google det? Ja, gjør det. Jevndøgn. Jevndøgn inntreffer de 2 dagene i året, da dag og natt er like lange. Ok, men det åpnet denne porten her i hvert fall. Så lett oss gå. Ok. Det var en stor port. Oi, en fontene. En fontene. Og et hus. Det er jo det huset. Hæ? Hæ? Nå stengte porten seg til oss igjen. Åh, nei. Kan vi ikke tilbringe natta her? Vil du virkelig det? Nei. Jeg vil heller komme meg ut. Ja, det er sant. Ok, vi får bare fortsette. Det er mer labyrint her, folkens. Mer labyrint. Husk at jeg sa at labyrint var en av mine favorittting i verden. Synes du fremdeles det? Jeg tror jeg begynner å endre på det. Ja. Nei. Enda. Han kommer rett mot oss! Fy søren, det var ekkelt! Det var slutten på demoen! Å, fytti grisen for en avslutning! Åh, wow! Nei! Dette her skal vi aldri spille igjen. Ok, fra det her punktet i spillet så blir det mye mer aggressivt som jakter deg. Ja, fordi at du så jo, han kom jo løpende mot oss. Og det var en annerledes fiende. Det var ikke den samme fienden engang. Det så ut som en gammel dame med dritsvær kjeft. Hvis dere synes det var like kult som oss, så må dere legge en tommel opp. Hvis vi får 5000 tommel opp, så skal vi spille hele det her spillet. Ja, da skal vi spille hele spillet. Da blir det kanskje en serie til og med. Og tusen takk for at du var med oss. Takk for at du var med. Takk for at du så på Vi snakkes. Ha det!